Universitetet i Agder. Game over. Algoritmene overtar. Du hører Maren og Morten snakke om kunstig intelligens. Velkommen til julespesial. Ja, det, her lukter det jul. Her lukter det jul, for vi har lavet algoritmejulekaker. I dag skal vi teste og smake på forskjellige generasjoner. Du har lagd noen, og jeg har lagd noen. Og Thomas, har du lagd en? Ja. Julekaker. Julekaker. Som er trent opp med kunstig intelligens. Mm. Ja. Så det blir jo spennende. I hvert fall så er første inntrykket nå at det lukter veldig jul her, synes jeg. Ja. Det lukter litt sånn sukker og fett og sånn som er julete ting å lukte. Så spørs du hvilke av disse som lukter jul og smaker jul da? I hvert fall summen av alle kakene som er foran oss da, for de som ser oss og ikke hører oss, det er jo masse kakelukt samtidig, så det lukter sånn ordentlig første juledag, masse kaker og søtt. Greier. Søtt og fett som er jul. Men du lagde, du sendte meg en mail, og så sa du, å, vi lager en julekakelagende algoritme, som da skulle lage julekakeoppskrifter. Når du sier vi lager algoritme, så var det sikkert at jeg som gjorde det. Du gjorde det. Jeg liker å involvere meg i prosessen. Du har bidratt veldig mye, men ikke med å lage algoritme. Der har jeg bidratt null. Ja. Men, så fortell, hva gjorde du? Så det vi har gjort, det jeg har gjort, det er å lage en kunstig intelligens algoritme som er trent opp med masse juleoppskrifter som jeg har funnet på internett. Mm. Og så er ambisjonen å lage en ny julekake som ikke eksisterer fra før. Ja. Det finnes jo, jeg vet ikke, er det 12 sorter eller 8 sorter? Eller? Det er vel 7 sorter man 7 skal sorter ha. Er det som vanlig, ja. Altså det, er jo, det finnes jo mange sorter, men ja. Det er vel 7 som er sånn. Man skal ha 7 slag til jul, er det ikke sånn? Så jeg tenkte at hvis vi kan øke det litt med en ny, helt ny kake da, som ingen har smakt før, så må jo kunstig intelligens hjelpe til. Og nå sitter vi her med 1, 2, 3, 4. Ja, kan man kalle det 5? Jeg tror vi kan kalle det 5 kaker. Ja, helt nye, unike kaker som aldri er lagd før. De har blitt aldri lagd før. Vi kan kanskje argumentere litt om den ene, men den kommer vi litt tilbake til. Nå skal vi teste alle etter hvert. Men det vi har brukt da, vi har brukt noen av de algoritmene, kunstig intelligensbaserte algoritmer, som vi har snakket om før, flere ganger før. Og poenget med de er jo at de skal trenes opp først, og så skal de finne på noe nytt. Og vi har brukt denne som heter lang korttidshukommelse-algoritmen, den som både husker litt over tid og kan produsere nye tekster. Så det var den samme som vi brukte i Ibsen? Ja. Når du lagde Ibsen? Den gode lytter husker tilbake på Ibsens nye stykker. Men nå har vi da ikke trent opp til Ibsen, og vi ikke trent opp til prestalgoritmer. Nei. Men vi har nå trent opp med julekaker. Så kan det være da at noen av de julekakene gir mening. Mm. Og hvor mange julekaker har du døttet inn, sånn, vet du, cirka? Ja, jeg har dyttet inn alle som jeg fant på Tine sine nettsider. Ja. Og grunnen til at jeg tok Tine sine nettsider var at de har lagd nettsidene sine veldig bra. Ja. Så det var veldig lett å finne ut hva som var ingredienser, og hva som var oppskriften automatisk. Aha. Men det vil jo si at den har litt, mulig at den har litt reklame for Tine inne her, da? Det virker som den har plukket opp at det var Tine-ting. Ja. Så vi har faktisk trent den i 1000 generasjoner, som er ganske mye egentlig. Hva vil en generasjon si for noe? Da har den tatt alle julekakene, og så har den prøvd å lage nye julekaker, og så får den da belønning eller straff, avhengig om den gjør det bra eller dårlig. Mm. Og bra eller dårlig her betyr egentlig om den lager noe som ligner litt på kakene. Så disse 1000 generasjonene, det er hvor mange ganger den har iterert gjennom alle oppskriftene? Helt riktig. Okay. Gått gjennom alle oppskriftene. Så kan man tenke, ideelt sett så skulle man styrt denne algoritmen med smak, så du skulle trent den i hvert fall 1000 ganger. Mm. Og si at dette var bra, dette var dårlig. Ja. Men dette ville jo tatt et par år. Ja. Så det lar seg ikke gjøre i sånn, det lille budsjettet vi har. Men det man kan gjøre er å få den til å ligne på lignende kaker, og det vi har gjort da. Så du har gitt en poeng hvis den ligner på lignende kaker? Ja. Yeah. Men så kan den ikke ligne for mye da. For nei, da, gjør for da blir det jo likt. Da lager den bare pepperkaker da. Ja. Det finnes fra før. Ja. Men nå har vi da laget 1000. Ja. Ikke gitt jo bakt alle 1000. Nei, og man kan jo være litt uenig om hva som er definisjonen på en julekake også. Ja, det kan man godt si. Vi kan jo kanskje begynne med generasjon 17, som er den første vi skal ta for oss. Det kan man godt gjøre. Så det jeg tok som definisjon på julekake, var det som var under julekakefanen på Tines nettside. Ja. Så det er liksom julekake da. Det er julekaker. Ja, så kan vi begynne med generasjon 17, og den er det du som har laget, Jan Thomas. Den er det meg som har laget. Det var ikke den vanskeligste av dem, var det det? Nei, det var ikke så mange timer, eller? Jo, nei, nei så det, jeg brukte ikke så veldig lang tid, kanskje, nei. Jeg burde ikke det. Det hadde jeg sagt litt om, jeg tror jeg, hvis jeg hadde gjort det. Ja. Hvor lang tid brukte du cirka på å lage den kaken? Det gikk 2 minutter.
To minutter. Nei, jeg brukte vesentlig lenger tid. Ok. Kanskje du kan lese opp generasjon 17-oppskriften? Ja, det kan jeg vel gjøre. Det veldig... Så for at vi ikke mister noen lyttere, så blir det bedre, bare for å ha sagt det da, etterhvert. 80 000. 80 000, ja. 17 er liksom veldig tidlig. Ja. Så hvordan var generasjon 17? Så generasjon 17, så ingredienslista var veldig enkel, tror jeg. Ja. Så teskje vaniljesukker, teskje vaniljesukker, teskje vaniljesukker, teskje vaniljesukker, teskje vaniljesukker og teskje vaniljesukker. Ja. Ja, det variert og mye vaniljesukker. Det var veldig mye vaniljesukker. Ja. Og her har vi resultatet for de som ser, skal vi se. Ja, så det den kunstig intelligensen har kommet til da, det var at han har lært seg vaniljesukker og klarer liksom, ja, det vaniljesukker får jeg masse poeng for, så da må jeg makse ut på vaniljesukker. For da får jeg poeng. Den ikke er skjønt at hvis du blander litt mer ting, så kanskje du får enda mer poeng enn det. Så nå skal vi smake, og det er jo da et hvitt... Så ideen er at vi nå skal smake på de forskjellige kakene, og så gir de poeng. Vi må ta en god bit, må vi ikke det? Så nå skal vi smake på vaniljesukker. Vaniljesukker. Men hva en ingrediensbeskrivelse også? Ja. Det må vi ha først. Ja, jeg kan prøve å lese den. Så her står det at slik du gjør det med å blande teskje vaniljesukker, det er... Ikk, nelle, uller, ull, ungsaker, to stykk eggehviter. Så det kan det jo høres ut som... Ja, det skulle jo vært litt eggehvite oppi da. Det skulle kanskje vært litt eggehvite. Men det står jo ikke ingredienslista, så det er jo... Nei, det gjør ikke det. Men for det ser, så mener han at det skal tred bakopapir, helk og saker. Det er jo litt julete over oppskriftslisten da. Ja. Så det er jo bakepapir. Jeg synes du har gjort en enkel løsning av det med å bare ta vaniljesukker opp i en kopp. Hadde du hatt potensialet? Jeg synes, ja. Så det en juks jeg må fortelle om i oppskriftene. Det var ikke juksa mye, men lite grann. Og det er hvis ingredienser kommer i slik gjør du, som ikke står i ingredienslisten, så er manuelt lagt det til. Ja. For det var en tendens til at han blandet inn ting i slik gjør du-biten, som ikke var med i... Så her skulle du egentlig ha lagt til ingrediensene? Skulle man helt lagt til eggevitter og sånt? Det gadde jeg ikke på den generasjonssetten. Nei, så her har vi en... Nå skal vi smake da på vaniljesukker. Morten, du må... Vaniljesukker. Så skal vi gi den poeng da, er det det? Skal vi gi den poeng bare sånn i... Julekakesmak, eller? Julete, eller er det, hva er... kreativitet, kanskje. Eller? Vi kan diskutere litt rundt det. Ja, det okay. Smaker. Det er søtt og godt, da. Mm-hmm. Litt godt. Det er liksom det der cinnamon challenge, har du hørt om den? Mm. Det er at man tar en teskje med kanel, er det det? Ja, cinnamon. Mm. Og så den reagerer ikke med vann. Og så det er veldig vanskelig å svelge. Det er litt den samme følelsen jeg får nå, da. Ja. Til måten vil du ha en sånn en. Jeg synes ikke den var veldig original, i hvert fall. Jeg ville jo egentlig ikke definert dette som en julekake. Okay. Ja, så originalitet er dårlig. Ja. Ja. Og kreativitet, da, skal vi snakke om det. Ja. Synes den var... Kreativ. Det er jo noe nytt, da, med bare vaniljesukker. Jeg har aldri fått servert det i et juleselskap. Ja, vi 7 sorter, som dere gjør, da. En av de er vaniljesukker. Der har det vært... Han var søt om ikke annet, tenker jeg. Ja, veldig søt da. Veldig søt. Det er jo en fin ting. Ja. Julekaker skal være litt søte, tror jeg. Så jeg vil jo si, er en det dårligste, eller? Ternekast 1, ja, vi får jo ikke dårligere på terninger enn det. Nei. 1. Går vi for 1? Jeg har lyst til å gå for 2, fordi at dette var jo mitt bidrag. Ja, vet du hva, jeg lager en liste, ja. Så her er Jan Thomas, og Maren, og da må vi si M-O. Og så får vi da generasjon 17, og så får vi da sum, la oss si sum. Så jeg gir terningkast 1 for stort bedre enn dette, er det ikke? Maren, hva gir du? Ja, nei, jeg er enig i 1. Ja, nei, jeg er 2. Du er 2? Ja. Du er positiv? Ja, takk. Du er positiv, sterkt ut. Da blir summen 4. Da blir summen 4. Ja. Foreløpig så leder generasjon 17. Jeg skal gi den et navn, for det har ikke kunstig intelligens klart det. Hva kan vi gi den her da? Den kan vi kanskje bare kalle vaniljesukker. Vaniljesukker er jo... Fristen å kalle den for, i hvert fall. Da kaller vi den vaniljesukker. Ja. Men så neste på lista, ja, som du sendte meg. Ja, det sitter litt sånn i halsen. Neste på lista som du sendte til meg, det er generasjon 100. Ja, generasjon 100. Da begynner det å bli litt bedre, da. Nå er vi jo ganske langt oppe fra 17. Ja. Men den har vi ikke lagd. Hvorfor har vi ikke lagd den? Nei, det ble også litt komplisert. Ja. Det var mye som skjedde der. Så det er helt klart at den kunstig intelligensen har enda ikke helt plukket opp de ordentlige julete tingene. Nei. Det er litt mer julete enn bare vaniljesukker, men så vi kan jo godt lese opp. Skal jeg lese opp? Ja, les opp du. Så generasjon 100. Ja.
ingredienser. En stykk eggeplomme, en desiliter nurtep. Det vanskelig inn I mikrofonen, skal vi se. Ja, jeg tror det, det blir ikke noe bedre med mikrofonen. Nurtep. Så, det ikke, noe... Ordet blir ikke bedre. Nei. Nei. Så det var nok helt flott. Altså, 100 gram vetemel, og så doktor Forsetti. En desiliter tine kremfløte. Her kommer tine inn da. To stykk egg, 120 gram sukker, to stykk egg igjen, og så 3 tesje sukker, og så 250 gram vetemel, og pensling og dryss. De skal tilvis pensles da. Et stykk eggevite, 3 desiliter kardemomme, nei, 3 desiliter mellom 10 sett egg og 2 tesje hornsalt. Det var ikke så lett å forstå. og 2 tesje kardemomme. 10 sett egg? Jeg ser for meg en kartong med sånn... Ja! 3 desiliter mellom 10 sett egg. Og så slik gjør du det. Slik gjør du det. Bland mel med en kjevle. Så det jo ikke så vanlig å blande mel med kjevle, tror jeg. Men kanskje man kjevler med kjevle på et stekebrett, dekket med bakepapir. Stek til hussulter bakepapir luftes. Skal lufte bakepapir og tydeligvis stått. Det en veldig fin ting. Form den deien hvile I pannen til lett stikket den med farge. Avkjøl. Avkjøl fint da. Jeg tror det avkjøl, så I hvert fall. Det noen null og sånt innimellom her. Lag kakene gyllene I 45 minutter. Tips. La røren stivne. Det en bra tips da. Lag papparkakeformer. Papparkakeformer. Altså pappformer da. Pellepepperkakeformer. Blanding. Blanding, ja. Altså, det jeg tolker det som at her kan du bare gi opp. Du kan lage noen pappformer eller et eller annet. For det det du får til, da. Så da men her det noen poeng, da. For vi har jo ikke sagt hva ord for eksempel. Nei. Så man må jo skjønne hva ord den også. Vet ikke hvordan den skal skrive et ord. Den, nei, kan, ikke noe den kan bokstavet tydeligvis, da. Ja, ja. Så det den har lært seg, det jeg har gitt den, bokstaver og tegn og sånne ting. Og så skal den jo da skjønne sammenhengen om det også. Så den skal jo ikke egentlig bare lære å bake I kaken, den skal lære å snakke og på en måte skrive, og det helt enormt ting den skal lære da, I løpet av bare noen sekunder. Så at den klarer så bra innen generasjon 100 jo egentlig ikke så verst, tenker jeg. Ja, absolutt ikke. Jeg helt enig, for jeg legger merke til at det jo kommet ganske mange flere ord I ja. Generasjon 100 enn det var generasjon 17, ja, så han har jo lært noe på relativt kort tid, synes jeg. Har dere fått ut vaniljesmaken, eller? Ja, fått vaniljesmak I munnen. Så den gadde vi ikke å bake? Nei, den hoppet vi over. Ja, for den var litt mye. Det ble for mye... Men generasjon 400, den har vi bakt. Den har vi bakt. Den har jeg bakt. Den har du bakt, ja. Og jeg, la oss si det sånn, den så annerledes ut på lørdag da jeg bakte den, enn den gjorde nå, så den har endret form da, I løpet av de dagene. Nå det tirsdag. Så nå begynner det å bli litt mening I det. Så hvis du husker tilbake på Ibsen-algoritmen som vi snakket om, den trente vi jo bare til 100. Ja. Så, den, så nå vi langt over Ibsen-nivå. Langt over Ibsen-nivå, egentlig. Men det ikke like mye data vi dytter inn, så Ibsen... For vi har jo med oss kakene på bordet her, og hvilke kake generasjon 100? Det dette som generasjon 100. Det 400. 400. Det en muffinsform med en kladd av en deg oppi. Ja. Det sto ikke I oppskriften at den skulle puttes I muffinsform, men det var den eneste løsningen jeg fant på for å holde seg sammen. Ja, for den ser ganske løs ut. Vet du hva, jeg tror jeg skal begynne å lese oppskriften, og så kan jeg forklare litt etter hvert. Så generasjon 400 det jeg som har bakt der. Ja, ja. Ingredienser. 100 gram tine meierismør, 750 gram frukter. Det interessant. Det mye frukt da. Det mye frukt. Ja. 1 desiliter time kremfløte, så mye tine da. 1 tesje vaniljesukker, 1 desiliter bakepulver. Det også mye bakepulver. Bakepulver bruker en hel boks da? Ja, nei, det tre, det nei, det en tredels boks. Jeg tror det tre desiliter, cirka. Andre er omtrent. 150 gram sukker og et stykk egg. Ja. Så, og de antagelsene jeg har gjort da, så jeg tok, I stedet for å bruke opp fersk frukt til dette, så tok jeg sånn fruktkompott, for den var litt, det var litt over 750 gram. Ja. Så det var greit. Og så slik gjør du det. Nå vi spent. Ja. Rør deien av melet, før du også ligger mel og smeltes på kokebrett. Og så visp egg og sukker sammen I deien, og legg blandingen på et stekebrett. Så da har du nå blandet sukker om egg og sånt. Ja. Trill sukker og blande inn I eggedosisen. Så, trill sukker, ja. Ja. Så nå har jeg lagt godvillen til, for det, tydeligvis skal man lage eggedosis, og det kan man gjøre av noen ting her da. Ja. Egg og sukker og sånt. Så jeg har lagd eggedosis. Du har lagd eggedosis, ja. Ja, men så greit. For det står jo eggedosis der. Ja. Så stek kakene midt I ovnen I cirka 10 minutter, og så rør resten med en slikkepinne. Og så... Hva resten da, når du har stekt I en time? Ja, det jo godt poeng da. Så, Nei, I 10 minutter, mente jeg. Ja, jeg tok og rørte før. Ja, det veldig Og så, når jeg
første gang da jeg skumleste dette, så tenkte jeg ikke noe mer over det. Men en slikkepinne, det noe annet enn en slikkepott. Ja. Slikkepinne en sånn kjærlighet. Ja. Det prøvde jeg da. Det går ikke, du prøvde å røre med, ja, det går ikke med slikkepinne, rett og slett, ja, ja. En kjærlighet. Jeg tok en av ungenes slikkepinne. Nei, jeg gjorde ikke det da. Vi hadde noe igjen fra Halloween. Ja. så det gjorde jeg, men det gav ikke mening, så jeg gikk over til slikkepott etter hvert da, og rørte. Ja. Og så sette på et stekebrett og steke cirka en time. Som også, det lenge steking. Ja, også veldig lenge steking. Av kjølpe og pinner. Men de ser jo ikke svart ut, disse kakene her. Hva gjorde du når du skulle steke de en time? Nei, for det en ting som mangler her. Vet du, legger dere merke til hva som mangler? Temperatur. Ja, ja. Så da kan man jo... Så kanskje den tenker, ja, ja, juster temperaturen deretter. Ja. Så det jeg tenkte nå i min enkle bakehode, det var jo at det, kanskje dette noe sånn marengs-type ting da. Ja. For jeg vet at marengs noe egg, hvitt, et eller annet. Ja. Og så steker du det veldig lenge under svak varme. Ja. Så jeg stekte det ved 100 grader i 1 time og 10 minutter. Som har dette. Så du stekte ikke 10 minutter og tok det ut igjen og stekte? Du stekte 1 time og 10 minutter? Jeg tok ikke 10 minutter og så rørte med slikpinne. Jeg rørte først. Ja. Så noen sånn, noe må man legge god viljen til. Friheter, ja. Ja, tror jeg. Og så avkjørte jeg ikke på pinner, jeg avkjørte på rist. Ok, ja. Men så fant jeg at, og så dette ble en sånn deigete form, det gikk ikke an å lage noe ordentlig, ikke kan stikke ut pepperkakene på noen måte. Så det jeg gjorde da, var å putte inn i muffinsformer, for at det skal holde seg sammen. Da jeg tok det ut, så var det litt sånn knekk-type form. Det var sånn ordentlig sånn sukkerknekk. Ja. Men nå har det jo endret seg veldig. Ja, for nå er det jo mer en sånn grøt oppi her, egentlig. Ja, så det ble liksom en grøt etter hvert. Så det hadde en helt annen konsistens. Men det litt sånn deiget. Ja. Så lukter det for noe? Dette er ferskvars. Det lukter egentlig litt sånn... Det lukter ganske godt. Det lukter litt sånn lite stekt muffins. Så lukten var bra. Ja. Lite stekt er jo en time. Ja, men det... Vi må smake på det. Skal vi smake? Ja. Det var noe som dominerte da jeg smakte på, på lørdagen. Du må få med litt frukt for at det skal være sånn... Jeg tror jeg fikk med nok her. Dette var bare en vaniljesukkermorten. Nei, dette her var... Det var veldig spennende, Morten. Dette var interessant. Jeg synes du har tatt litt store former. Ja, det er jo 750 gram. Men det smaker mye bakepulver. Bakepulver dominerer jo voldsomt. Bakepulver dominerer veldig. Så det jeg var litt redd for, det var jo at denne bakepulveren og vaniljeeggsakene skal eksplodere i ovnen. Ja. Det var jeg litt redd for. Ja, det skjønner jeg. Men det gjorde det ikke. Og nå har i hvert fall vaniljesmaken forsvunnet, for nå er det bakepulversmaken. Ja, absolutt mye bakepulver oppi her. Nei, at det var litt mye bakepulver. Ja. Altså, men en knekk smaken. Men tenker du at den har potensial? Ja. Eller er det no-go på denne? Ja, jeg vil ikke gi den en veldig høyt terningkast, tenker jeg. Men for det som var rart når jeg spiste den på lørdag, var at du fikk en sånn knekkfølelse, men ikke knekksmak. Du fikk jo smaken her den samme. Nei, for det var litt sånn fast. Nå er det jo bare deg, egentlig. Ja. Det var veldig tydelig kompott, synes jeg, smak. Ja, fruktkompott. Ja, det smakte fruktkompott. Så litt fruktkompott. Av sukkeret var jo kanskje der, da. For det jo 150 gram sukker, da. Som ligger i en egg... Ja, så det kunne jo vært det. Og som du sier, litt sånn eggdosisaktig. Ja. Men jeg tenker, fordi at Maren, siden du spør om denne kanskje har potensial, fordi jeg legger merke til denne oppskriften, er at nå begynner kanskje ingrediensene å henge litt mer sammen. Det bare det at mengden og typen ingrediens ikke henger helt sammen. Så hva hvis vi... Hvis det hadde vært på plass, kanskje det hadde vært potensial da? Det var et godt poeng. Kanskje. Så nå har han begynt å lære seg orden da. Ja. Men han har ikke begynt å lære seg at det er ikke vanlig å ha en desiliter bakepulver. Det er litt sånn pepperkakebakkesangen. Ja. Så man tar 1 kilo pepper. Mm. Så vi har kommet der da. Ja, det er jo... Så skal vi gi terningkast, eller? På den? Jeg ville heller spist bakepulver, faktisk. Ja. Men der går du terningkast igjen. Ja, så jeg kan ikke komme dårlig. Så nå har vi generasjon 400. Så det er jo kreativ. Det er jo noe nytt. Bakepulver var jo ikke noe nytt. Det var jo bare bakepulver. Vaniljesukker. Nei, vaniljesukker. Vaniljesukker, ja. Ja, selvfølgelig. Jeg ville heller spise vaniljesukker, så er bakepulver i seg. Ja. Nei, det, Og hva vil vi kalle den kaken, hvis du skal gi den et navn? Bakepulverbombe. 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 Bomben som ikke smalt. Eller bare bombe. Så det er veldig mye søte julekaker, så det kan jo ende den kunstig intelligensen tenker at nå må vi prøve noe salt. Det passer jo ofte med søtt og salt. Ja. Men og halvemiddel er det jo ofte i, så det stemmer jo med bakepulver, men 1 dl var nok litt mye. Ja,
litt mye. Ja. Jeg gir terningkast 1. Ja, jeg slenger meg på den. Ja, jeg tror det. Så du ga jo faktisk 2 til vaniljesukker, så du har jo gått ned fra den. Jeg har gått ned, men jeg er enig, jeg ville heller hatt vaniljesukker, ja. For det smakte litt søtere og bedre. Ja. Da går den inn på en foreløpig andreplass. Andreplass. Men den må nok være den siste plass også, for det, dårligere enn dette kan det ikke bli. I terningkastmessig vest, i hvert fall. Nei, det kan hende vi begynte litt lavt. Kanskje vi var... Så forventningene var litt dårlige. Vaniljesukker burde kanskje vært høyere oppe. Ja, men det ikke lov å endre på det etterpå. Nei. Så vaniljesukker har poeng som 4, mens denne bakepulverbomba har poeng som 3, som da summen av 1 pluss 1 pluss 1. Aha. Ja. Vi får sannelig håpe at dette blir bedre. Ja, for nå har vi helt på generasjon 800. Ja, for dette tok jo over en time å bake, så det er mye av lørdagskvelden, men gikk jo bort til dette her. Ja. Men det er fint, det er veldig gøy. Ja, nå vi på generasjon 800. Oi, vi må ta litt mer vann for å få til. Generasjon 800, der er det noen gule flate kaker med masse, noe som ser ut som vaniljesukker. Disse hadde jeg jo litt mer tro på. Det er også jeg som har bakt generasjon 800. Ja. Det som vi kan risikere nå, at vi får sånn bakepulversmak på alt etter hvert, for det er det som dominerer i munnen min, i hvert fall. Ja. Men det har ikke så mye vaniljesukkersmak mer, så det kan jo hende at det utjevner seg. Ja, kanskje vi skal ta en tesje vaniljesukker. Ja, så også på generasjon 800 måtte vi ta noen friheter, for det var detaljene manglet. Ok. Litt her og der. Ja. Men det måtte jeg finne litt på. Men her er det mye bedre, tror jeg, for her begynner ingrediensmengden å være det omtrent der, tror jeg. Mm. Og så gir oppskriftslisten litt grann mer mening, tenker jeg. Ja. Rekkefølgen også gir litt mer mening. Og så skal jeg lese opp igjen, og så kan jeg forklare litt antagelser og sånt. Så generasjon 800 ingredienser. 1 stykk eggeplomme, 1 spiseskje mørk sirup, 120 gram sukker, 100 gram tine med rismør, 4 stykk egg, altså i tillegg til den eggeplommen som var i sted, 2 dl vetemel, 1 teskje bakkepulver, så i hvert fall, det er jo fint, bare 1 teskje, 1 teskje hornsalt, 1 spiseskje malt kardemomme, 2 dl rømme, 2 dl tine melk, helmelk, 3,5%, 2 dl melis. Det hørtes jo ikke så galt ut, egentlig. Så verst det da, synes jeg. Slik gjør det. Sett stekeovnen på 175 grader og finn frem en stekeplate med bakepapir. Så, enn så lenge bra. Ja. Sikt vetemel og bakepulver. Pisk egg og sukker luftig. Smelt smør i en kjele. Sikt i hornsalt og brun de varer med. Rør inn eggeblandingen. Avkjøl blandingen og rør inn deigen sammen. Avkjøl igjen, og bland sammen melis og eggehvite, og fordel glasuren over. Ja. Så, og de antakelsene jeg har gjort da, så det jeg så for meg nå, for dette er jo også en sånn bland egg og sukker, så dette er jo også eggedosis, ja. Så tydeligvis eggedosis, det er greia til den kunstig intelligensen der, det må vi ha, tydeligvis. Og så det andre er jo litt mer sånn tradisjonell kakeform, ja. Så i min positivitet, så tenkte jeg at vi først har en kake, som er en fast, tradisjonell pepperkake, julekake-ish type ting, og så kommer det eggedosis over, og så kommer det da eggehvite og melis glasur på toppen der igjen. Sånn trelagd kake. Først en sånn sprø, og så en myk eggedosis der. Alt holder sammen med en glasur oppå. Det var sånn jeg tenkte. Optimistisk ut. Men et eller annet sted her så står det for eksempel ikke hvor lenge disse skal stekes. Nei. Så da antok jeg bare... For her står det jo grader, faktisk. Her står det grader. Ikke hvor lenge. Ikke hvor lenge. Nei. Så det jeg gjorde da var jo ta denne kakene, og så ta over eggedosisen, og så steke det da, og så ta glasuren på etterpå. Steke med glasur gir jo kanskje ikke mening. Nei. Det er ikke sikkert det gir mening å steke med eggedosis også, men ok, det var i hvert fall en annen antakelse jeg gjorde da. Så det er kanskje det som gjør at det har et sånt gult, litt sånn klissete lag ut der på, ser det ut som på disse kakene. Det så litt annerledes ut, også de på lørdagen, så ingen av disse kakene holder seg noe særlig. Nei. Men så da så det ut som det var en sånn eggeform. For i dag er det tirsdag. I dag er tirsdag. Bare så vi har, denne episoden kommer ut på fredag. Ja, det er sant. Men så lenge har vi ikke ventet med å spise de. Vi må bruke lørdagen på dette her, for du kan ikke bruke arbeidsdagen på sånne ting. Nei. men på lørdag så det ut som en tradisjonell havrekake eller noe sånt, også vanlig eggedosis oppå, før jeg stekte det.
etter jeg stekte det, så ble det jo mer en sånn eggerøre, omelett type ting. Ja. Og så da henger vi på glasur oppå toppen. Så kanskje skulle denne eggedosisen vært blandet sammen før? Det kan godt hende den skulle blandes inn i de kakene, ja. Og det kan godt hende den skulle vært etter at de var stekt, at du ikke stekte eggedosisen. Ja. Men da må du ha eggedosis som melis oppå. Alt har blitt veldig, ja, det veldig klart ut. Så var den antakelsen. Så her stod det i hvert fall ikke å blande med slikkepinne, så det er noe helt annet da. Så her stod det ikke hva man skal blande med. Og så er det mye, mye lignende ting med melk og rømme og, ja. Og sånt. Og, og så står det ikke når man skal ha i sirupen, for eksempel. Så vi måtte gjøre masse antakelser. Ja. Når blander du sirup? Ja, det blander sikkert. Ok, men la oss smake. Ja. Så den i midten med masse melis. Ja, det er jo nok av melis her. Oi, oi, oi. Den kan være, for den ikke faller fra gårde. Altså, god måten. Så dette er generasjon 800. Ja, ah, det er jo. Så, ja. Den var fastere enn jeg så for meg. Ja, den ganske det var den, fast. Faktisk. Og ganske hard, faktisk. Ja. Den kaka under. Jeg må lukte først. Ja. Se, den lukter ikke veldig godt. Den lukter egg. Ja, med sukker. Egg med sukker, ja. Ja, det gjorde han veldig. Så så den jo ikke så appetitlig lenger ut da. Det så litt fin og hvit ut da. Ja. Ok, skal vi ta en smak? Ja. Hva er det minnet om? Vet du hva det minnet om? Det minnet om en donut, ja. Nei. Jo. Nei, det er jeg ikke enig. Donut er ganske mye, ganske mange hakker opp, altså. Ok. Men melisglasuren var god. Melisglasuren var veldig god. Mm. Men den var litt deiget til selve kaka. Ja, den var litt deiget. Var kanskje du skulle stekte den lenger. Jeg stekte det til de var brune. Holdt den ja, ja. Ja, jeg tror ikke det. Men den veldig fast. Ja. Selv med både bakepulver og hornsalt, for det er jo egentlig dobbelt opp med... Ja, det er det samme nesten, ja. Ja, eller det er hevingsmiddel begge to, i hvert fall. Ja. Så det er jo egentlig rart at den er så fast, men er veldig, veldig hard og kompakt. Ja. Veldig. Det var mye smak som ikke er klart også... Sette fingeren på, kjente jeg. Ja, det er mye samtidig her, det er det. Ja. Den er veldig deit, det. Jeg tror den hadde vært... Hvis vi hadde hoppet over hele den eggedosis-biten, så tror jeg kanskje det hadde vært bedre. Ja, jeg tror den har blitt litt sånn myk kompakt av det, kanskje. Det kan godt være. Men, Men melisglasuren på toppen var veldig god. Den var god. Så vi kan bare spise melisglasuren, da. Men, Så det er det mine barn gjør veldig, veldig ofte. De tar i kake, og så slikker de gjerne topp. Jeg kjenner det godt. Ja. Men her spiser vi i hvert fall opp, da. Nå ser det ut som at vi spiser litt opp. Mer enn halvparten. Har du spist opp den? Jeg tok et bit. Takk. Men jeg klarer i hvert fall å spise. Så det er en forbedring. Men jeg tror ikke jeg klarer hele. Vi skal spare til resten her. Ja. Ja. Så, ok. Hva vil vi kalle den, da? Har dere noen idé til navn? Hvis vi tar navn først, og så... Ja. Ja, vi kan kalle det et eller annet med egg, eller at den er kompakt, eller... Har du noen ideer, Jan Thomas? Nei, vet du, jeg synes at det var mer en forundringskake, for her var det... Forundringskake, ja, det var bra. Mer, forundringskake. Forundringskake. Smak og konsistens, hva øyet kan bedra. Øyet kan bedra. Du synes den så bedre ut, eller dårligere ut enn... Så jeg synes den så veldig god ut, og så ser han veldig bløt ut, men han var ikke så god som jeg trodde, og så var han veldig fast. Forundringskake høres jo, eller kake høres jo veldig positivt ut, men... Ja, så, ok, terningkast. Terningkast, ja. Ja, Thomas. Ja, det var noe. Jeg går helt opp til, selv om jeg ikke spiser så mye, så har jeg lyst til å gå helt opp til 3. Fordi at her var det mye smak. Det kan spises, og så var det god melis. Ja. Maren, hva vil du gi? Jeg er på 2 eller 3. Jeg tror faktisk vi går for 3 på den her. Oi, oi, oi. Ja. Det er jo ikke... Det er jo spiselig. Det er ganske mange hakk opp fra... Ja, det er den. Generasjon 400. Ja, du... Du er generøs med ordet spiselig, men jeg klarer ikke mer enn 2 på den der, altså. Nei. Så da blir 2 pluss 3 pluss 3, det blir 8, og en foreløpig ledelse til forundringskake. Ja, ja, ja. Jeg tror melisen kommer, den gjør den ekstra, det ekstra hoppet opp. Så først hadde vi melissmak. Nei, melisglasur. Melisglasur, ja. Generasjon 17 var melissmak. Vaniljesukker. Vaniljesukker, ja. Ja, ja, men sukker, ja. Ja, ikke vaniljesukker, det er sånn knust sukker med vanilje. Ja, så dette er med vanillin, som er noe annet enn vanilje. Ja, når det er kunstig fremstilt. Ja, det er ikke kunstig da, det er jo strengt at en rotten
trebit. Men oj, är det sant? Alt du vet. Alt du vet. Så det är inte konstigt, även om det inte är äkta vanilje. Men okay. Så nu börjar jag glädja mig till. Ja, för nu har jag bakt. Jul. Ja, du bakt, ja. Du börjar att glädja dig till jul. Jag tror du glädjer dig till nästa kake. Ja, det gör jag också. Så det, i vart fall så är det en våldsam förbättring från generation 400 till 800. Ja. Ja, så nu vi si. Så nu ska vi från 800. Vi har 2 kakor till, 800, nej 900 och 1000. Ja. Så nu ska vi bara lite upp från detta igen egentligen. Ja. Så det är spännande att se hur mycket smaken förbättras på de sista 200. Det är sant. För vi kan ju, vi kan se när vi tränar algoritmen om den har, om den lärer något mer eller inte. Och efter generation 1000 så lär den inte något mer. Så det är det mest vi kan få ut. Det är det bästa den kan klara. Det bästa vi klarar med. Vad måste vi gjort hvis så en måte är att tränat en annan variant av algoritmen, då andra olika såna långkorttidshukommelsesvarianter och sånt, eller man kan nytta in mer data för exempel. Ja, så hvis vi har haft fler uppskrifter och dit in så kunde det blivit bättre. Det kunde den potentiellt varit. Okej. Okay. Så generation 900. Ja. Ska jag läsa upp den då? Du fick de två sista. Jag fick de två sista, heldige med som jag tror har det. Jag tänker jag ser i alla fall att det visuella intrycket här är annorledes. Annorledes. Jag har sökt lite vanilj på mig. Sånn, okej. Okej. Generation 900, det är då en teskje malt kanel, en teskje malt peppar, en teskje malt ingefär, en teskje malt nellik, en teskje honsalt. En 2 dl tine kremost. Det är lite intressant i en julkake, tänker jag. Ja. 150 gram tine meierismør. Så vi ser ju tine igen, fortsatt ja, upp och reklamerar för. Ja, så visst jag lyst att reklamera så kan vi ju sponsra, vi tar emot sponsor vi gör. Ja, ja, ja. 3 ägg. 3 styck ägg står det faktiskt. 300 gram mörk choklad, grov hack eller grovt hackat står det. 2 teskjer peppar av den vita. Vitpepper antar vi kanske? Ja, det här är antat. Jag köpte in vitpepper. Ah, ja. 500 gram socker. Och, så ingrediensisten är ju mening. Ja. Nu är det inte något tull, tror jag. Nej, aldrig brukt vitpepper i julkake, men det kan ju funka. Ja, men den har ju kommit någonstans fram. Ja. Så den har inte funnit att vitpepper. Det är tydlig av... Nej, det är sant. Så den må ha varit, den må ha varit i en julkake. Mm. Och samma med kremost. Ja. Och då står det visp äggen och sockret, bland samman det törre och ha det i kjelen. Så fremdeles eggedosis då, ägg och socker. Ja. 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 Så det har den överlärt på kanske allt äggedosis. Ja, allt äggedosis. Ja. Och så har den ju då bland samman det törre och ha det i kjelen, så den tror ju att jag ska lägga äggedosis i kjelen. Ja. Så jag lagde äggedosis i bollen först och så tog jag allt över i en kjele efterpå. Ja. Okay. Och bland samman det törre här är ju bara massa kryddor. Kanel, pepper, ingefär, nellik, hornsalt. Det är inte något mer eller? Nej, och där gick jag på en smäll. Ja. För så står det avkjöl blandningen lite. Så jag prövde avkjöla, se om det blev något mindre rennans av det. Det gjorde den inte. Och så vidare står det ält samman dejen. Och det är inte möjligt att älta samman en dej som inte, som är så lös. För här var det en rennande kakedej. Ja. Så istället för, du tog ju muffinsformer och lade upp i där. Men jag valde att tillsätta mjöl. För jag tänkte, när det står ält i tillägg. Hvis vi fortsätter på uppskriften. Ja. Så står det vidare, det är lättare att kävla små delar av den stora dejen. Ja, det är ju mening då. Det, ja, hvis man har mel så ger det mening, men utan mel så går det inte mening att kunna kävla något som helst. Du har lagt i mel. Så jag har lagt i mel. Ja. Så står det skär kakorna i lite ett tynna skivor. Okay. Sätt kakorna blandat med chokladen på en stekplatta som du täcker med bakpapper. Stek kakorna i 9 till 10 minuter. Avkjøl på rist och uppbevar i en tettbox. Lägg allt i en stekepanne. Ja. Den biten hoppa över. Tog ikke i box först och så i stekepanne. Och så i stekepanne syns det var lite onödvändig tidsbruk. Så står det heller inte hur många grader. Här står det heller inte hur många grader. Så det har den liksom fallit ut där igen, ja. För det var den ju inne på en period på dine. Men det blev ju en lite sån pepparkakeaktig dej. Dejen blev väldigt god. Ja. Du smakte på dejen, ja. Jag måste smaka på dejen. Man måste smaka underveis, tänker jag. Jag säger alltid att där får du ont i magen. Så det, det gör vi inte hos oss. Men det gör vi hos oss. Ja. Du har tydligvis stuckit ut med något. Och så står det ju då skär. Jag läste ju detta med att du ska skär kakorna i lite tynna skivor. Ja. Står det efter du har skävlat ut. Och jag började med det och ta liksom och skävla ut och så skär i tynna bitar, men det blev väldigt väldigt små remser med kakedeig. Så jag tänkte här var kanske pepparkakeformer lika grejt att bruka. Ja. Så jag har stjålet en extra ett extra verktyg. Ja, så du har stuckit ut. Pepparkakeformer att stuckit ut. Man och kon och gris och hjärta. Ja, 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 här är det allt möjliga former. Mm-hmm.
Også denne sjokoladen var jeg litt usikker på. Ja, for den så kan du aldri blande inn her. Det står jo, jo da, det står på slutten, sett kakene blandet med sjokoladen på en stekeplate. Men det står jo tidligere at det skal være hakka, grovt hakket sjokolade. Ja. Så det er jo da ikke smeltet sjokolade, men grovt hakket. Ja. Så da visste jeg ikke helt om jeg skulle blande det inn i deien, eller legge det oppå. Så jeg har gjort begge deler. Jeg har noen hvor jeg har da blandet, nei, lagt sjokoladen oppå. Ja. Og så har jeg noen hvor jeg har blandet sjokoladen inn i deien. Det ser jo visuelt best ut når det er blandet inn, gjør det ikke det? Jo, det gjør kanskje det. Synes jeg i hvert fall. Ja. Det var sånn... vanskeligere å kjevle ut. Oh, ja, det, ja, det er vanskelig. Så de er tjukkere. Ja, det er vanskelig å kjevle ut med hakke, grovt hakket sjokolade, ja. Ja. Men den får litt sånn chocolate chip cookie-følelse. Ja, det kanskje. Vi får prøve å se. De var veldig julete, synes jeg, de innblandet. Ja. Ja. Julemengden har økt her. Ja, ja, ja. Ja. Så vær så god. Hvilke vil dere smake på? De med sjokolade inni, eller oppe på toppen, eller... Da er den med sjokolade inni, ja. Den med sjokolade inni. Da går jeg jo for det. Først skal jeg lukte på den. Kan ikke, da må jeg ta uten på siden der har inni. Ja. Ja, det lukter i hvert fall noe... Det lukter ganske... Lukter veldig godt. Pepperkake-aktig. Ja. Så kan du oppskriften til pepperkake i hodet? Hvor mye ligner dette på pepperkake? Det ligner ganske mye. Jeg kan ikke helt i hodet, men det ligner ganske mye. Fargen er litt annerledes i hvert fall. Du har jo både sirup... Nei, du har ikke sirup i denne, kanskje? Nei, det var ikke sirup. Og denne kremosten ødler litt. For jeg smakte på deien før og etter kremost. Ja. Og før kremost smakte den mer som pepperkake deg enn etter. Så kan den... Så kremosten... Men ødler den smaken? Den gjorde at den ble veldig mye mildere på smak av deien. Ja, nå får vi jo se på de ferdige kakene. Men den ble mye, mer, mye mildere, for den var egentlig ganske sterk. Det er jo ganske mye pepper i disse her. Det er jo to ganger pepper. Det er både malt pepper og det er hvit pepper. Ja. Ja. Også, men det er ikke to desiliter mye. Nei, ikke to desiliter mye. Ok. Så, skal vi prøve? Skal vi smake? Ja. Skal vi ta noen skål eller noe sånt? Skål. Først. Skål. Først. Skål. De smaker egentlig litt mindre enn de lukter. Sjokoladen er ganske, tar ganske mye smak på disse. Ja, dette var ikke verst, synes jeg. Det er jo en god kake. Det er litt sånn blanding mellom pepperkake og kakemann. Ja, jeg får ikke pepperkakefølelse. Det er ikke noe jeg tenker jeg sitter og spiser en pepperkake. Nei. Aha, ja, dette var jo kjempebra. Jo, dette var veldig godt. Mm. Det var veldig forskjell bare med en... Skal vi si lite hopp, 800-900 generasjon. Ja. Det kan jo være litt tilfeldig, for at man har jo prøvd litt. Ja. Ja. Men denne klarer jeg å spise opp. Det var litt, jeg kjenner pepper, ja. Mm. Du kjenner at det er mer enn kakemann-type. Ja. Ja, dette var, ja, det er kjempefornøy. Du er fornøy, du. Aha, vi har fått inn noe. De andre kakene så var det noe feil. Det var liksom, den har misforstått noe, men dette kunne man jo lest i en kakeoppskrift. Jeg tror faktisk man kunne lage disse som en julekake. Ja. Det smaker jo som sagt litt sånn kakemann-peppekake-aktig mellom ting, ja. Så kanskje vi, ja. Kanskje... Det er litt tørre, men det er jo mange julekaker. Så hvis Tine sitter og hører på, så kan vi legge den oppskriften her på nettsiden deres. Mm-hmm. Men da må vi komme på et godt navn. Det må vi. Det må vi komme på. Nei, det var kjempegod. Jeg legger merke til at alle spiser opp kaka. Det... Ja, ikke den ikke de før. Ikke de forrige, men denne her. Men denne, ja. Maren, har du et godt navn på dine... Ja, ingen. Så eneste du har juksa, egentlig, er jo lagt i mel. Ja. Ja. Fordi hvis ikke, så hadde det bare blitt en rennende skrøt, og siden den skulle kjevles ut, så tenkte jeg, la oss prøve med å legge til meg litt mel. Ja, men dette var jo kjempebra. Så en liten juks der, men utenom det, er det fullt oppskrift. Ja, selv om hun der Espelid Hovig juksa jo litt, da. Det var ikke det. Ja, ikke sant. Så det må være lovlig. Man må ha litt kunstnerisk frihet. Ja. Så skal vi finne på et navn først, eller? Ja, har du noen forslag? Ja, pepperkake kalles jo pepperkake fordi de gjør så mye pepper i det. Men her skal vi kalle det kremostkake. Ja, men det har hørt sånn veldig tamme ut. Ja, veldig tamme ut, ja. Den er jo litt sånn, den har jo liksom litt krydrete smak også. Ja. Så den er jo litt sånn moderne. Ja. Litt mer kake, litt mer... Det er litt mer krydder i maten nå enn forrige generasjon og forrige generasjon. Ja. Så kanskje... Litt moderne, men samtidig litt sånn tørr og... Ja, jeg synes det. Ja, kjempeflønn. Vi har jo fått en moderne julekake. Ikke disse traurige gamle sortene. Nei, ja, nå skal vi kalle det moderne kake. Moderne kake er det navnet på... Ja, ja. Hvis ikke det var brukt opp, så kunne vi jo kalt det krydderkake. For det er mye krydder her. Ja. Men det gir noen andre organisasjoner. Julekrydderkake. Krydderkakemann. Julekrydderkake. Krydderkakemann.
Ekstra pepprete pepperkaker. Ekstra pepprete pepper. Jeg kjenner veldig peppersmak, jo ikke det, jeg kjenner det nå. Etterpå, men, nå kjenner men jeg synes den er ganske mild. Kanskje litt den har mer pepper. Ettersmak. Mm. Jeg tror uten kremosten så hadde det vært mye pepprete. Så hadde den vært sterk. Ja, da hadde den vært litt sterk. Ja, ja. Det kan være algoritmen var inne på noe her, altså. Ja, ja. Ja. Pepperkremostkake. Pepperkremostkake. Ja. Pepperkremostkake. Hvis vi kommer på noe bedre. Hvis noen av lytterne kommer på noe bedre, så blir vi glad for det. Pepperkrem. Men vi er jo inne på noe her. Jeg føler det. Det blir bra, ja. Ja. Det blir kjempebra. Så hva gir vi denne? Den Thomas. Skal jeg, ja, nå begynte jeg med Thomas sist, da skal vi gjøre det annerledes. Skal du begynne nå? Jeg tror jeg vil gi den en... Så det kan gå til en jeg er litt bias, men jeg gir den en femmer, ja. Ja. Så dette begynner jo... Dette kunne jeg servert. Ja. Så hvis vi går andre veien, Maren, har du lyst til å... Jeg er enig, jeg går også for fem. Jeg tenker den er såpass høyt oppe. Ja, så nå er det mer som jeg... Så jeg må gi en fire. Du må gi en fire? Jeg må gi en fire. Det var... Det er litt for mye pepper for meg. For mye krydder for din del. Det er litt for men mye. Hvor mange poeng kom vi til da sammen nå? Da kom vi til 14 poeng. 14 poeng. Wow. I... mulig. 6-18, ja. Ja. Ja, så det er en forløpig ledelse her også. Forløpig ganske god ledelse fra 8 som var forrige, var det ikke det? Ja, og det er bare en 100 generasjon mer. Så det er mye som har lært seg der også. Ja. Det kan godt hende den har gjort det den kaller overfitting, som betyr da at den har liksom, i utgangspunktet tatt pepperkake og så gjort noen små endringer. Yeah. Og det er ikke noe galt i det, men det betyr jo at det er kanskje litt mindre kreativ enn de andre da. Mm. Og det viser seg å være positivt. Ja, men dette er jo kjempebra. Kanskje vi skal putte det opp på blant de 7 sortene. Og hvis Tine hører på, så kan de få den oppskriften her helt gratis, kan de ikke det? Jo, jo, jo. Pepperkremostkaker. Ja. Yeah. Så vi gikk en generasjon lenger. 100 generasjon lenger, gjør vi ikke det? Ja, jo. Helt opp til 1000, og det sa du var det høyeste nivået vi kommer. Da stopper den å lære noe nytt. Ja, da ble det ikke noe bedre. Ja. Da så vi på det som heter lossen, tape. Jeg fikk æren av å lage den nå. Ja, det er nok kaker i hvert fall, så jeg nå håper at den blir... Jeg skal kanskje ikke ha spist opp den forrige. Begynner å bli mett. Jeg begynner å bli mett på kaker, men vi får... Men, smake på den der også, tenker jeg. Ok, la oss lese opp den da. Ja. Generasjon 1000, altså. Det er 250 gram tine meierismør. Ja, det står antall stykker først, er det ikke? Jo, det gjør det. 20. Det er sant. Ingredienser, 20? Antall stykk 20. Nei, jeg tror... Jeg lavede... Ja, kanskje det er 20? Ja. Kanskje det er 20? Ja. Jeg må innrømme at jeg halverte oppskriften, fordi at hvis ikke så synes jeg den ble veldig stor. Ja, det er jo godt... Men antall 20 den skulle kanskje vært mindre? Nei, større biter? Nei, vi får se. Da er det altså 250 gram tine meierismør, 105 gram sukker. Tine igjen, ja. Ja. Og ganske spesifikk her, 105 gram. Det er ganske nøyaktig mål her. Nå blir det riktig nøyaktig, altså. 3 stykk egg, 400 gram vetemel, 1 tesje vanillesukker, 1 tesje bakepulver, 100 gram sirup, 1 dl vankeolis. Dette lurer jeg veldig på vei. Vankeolis. Hva oversetter du det med, Morten? Ja, det er jeg ikke helt sikker på for helt. Så hva tror også du, Thomas? Vi, ja. Hva vil du kalle det? Vakneolis, er det galt. Vakneolis. Nei, det tror jeg ikke er så veldig lett å vite. Jeg tror kanskje algoritmen har oppfordret til litt kunstnerisk frihet. Ja, kanskje. Ja. 2 dl kremfløte. Og 300 gram mørk sjokolade. Ja, igjen, og så siste ingrediens, mandel. Ja. I en tall. Så det er interessant. Slik gjør du det. Ha smør og sirup i en litt stor kjele til koking. Ja. Avkjøl til romtemperatur. Pisk eggevitne. Visk bakepulver, vetemel, vaniljesukker. Tilsett sukker. Bland resten. Tips, bruk litt ekstra mel om deien er for seig. Ja, det er jo lurt da. Så det er jo greit. Legg de ferdige delene over på stekeplaten, stek kakene midt i ovnen, cirka 10 minutter, smelt sjokoladen over med mandel. Ja. Så jeg har jo tatt noen kunstneriske friheter her også. Det står jo ikke hvor mange grader denne heller igjen, skal stekes på. Igjen, ja. Så det er tydeligvis ikke så viktig. Så det er, litt, det er ikke så viktig, nei. Hvor mange grader satte du ovnen på? Jeg satte den på 180 grader. Ja. Okay. Jeg tenkte det var sånn typisk julekake. Så smelt sjokoladen over med mandel. Hvordan gjorde du det? Ja, jeg prøvde litt forskjellig. Jeg tok og la sjokoladen i ruter. Og så med en gang de kom ut, så bare la jeg en rute sjokolade på toppen. Oi, oi, oi. Og så bare lot jeg den smelte, og så putta jeg en mandel på toppen. Oi, oi, oi. Og så fant jeg ut at det ble litt, det ble ikke ordentlig smeltet. Så da tok jeg en kopp med mørk sjokolade i mikroen. Ja. Og så smelte jeg sjokoladen, og tok en skjei over, og så med mandel på toppen. Mikrobølgeovnen, ja. Ja. Mm-hmm.
For å si det helt ut. Så hvorfor den så gulaktig? Hva det? Er det egget det, kanskje? Nei, det nok egget, ja. Ja. Så for, algoritmen glad i egget, hvertfall. Det den eggeplomma. For det skal da først så skulle det piskes eggevitte. Og så skal ikke eggeplomma, det står bare bland resten. Ja, så den kommer ikke i før på slutten. Ja, det gjør de litt gule, tror jeg. Ja, den er heldig med resten. Ja. Ja. Og dette resten gikk, der har jeg en innrømmelse å komme med, fordi jeg lavde disse her i går kveld. Ja. Og jeg var nok litt trøtt. Og når jeg gikk og la meg, så kom jeg på at det står fortsatt en ingrediens i kjøleskapet, som jeg ikke har brukt. Var ikke noe. Nei, den hoppet jeg over. Men kremfløte. Du glemte kremfløten. 2 dl kremfløte, og den glemte jeg. Ja. Så en innrømmelse der, men utenom det skal det være ganske fullt. Så hvis den får dårlig karakter, så kan det være kremfløte. Kan være kremfløte. Det skulle vært litt mildere, kan jeg også si. Ja. Det er ikke så mye krydder i den da, så du spørs om den. Men også visste jeg ikke hvordan de skulle. Det står ikke noe om hvordan fasongen de skal ha. Nei. Og det gjør det jo ofte ikke i julekake, fordi man vet så godt hvordan de ser ut. Eller du følger med et bilde. Men her er det jo ikke med noe bilde. Så jeg valgte å trille de til noen sånne runde kuler. Peppernøtt-type ting. Aktig. Så det en sånn sandnøtter, tror jeg vil sammenligne de med. Sandnøtter, ja. Så da har vi jo navn. Så er det noe, ja, det er noe som heter. Og det er noe som heter. Er det ikke det? Sandnøtter? Nei, sånn kanskje sandkaker. Sandkaker er noe som heter. Noe som heter. Ja, det er tror jeg det heter peppernøtt. Ja. Ja. Helt da kan riktig. Da kan vi sandnøtter. Vi får smake først av hva vi syns. Ja. Jeg må ta litt vann med, for den sitter jo igjen den forrige smaken. Ja. Det er enda litt sånn pepper som jeg kjenner der, denne. Ja. Veldig, veldig smørre til deg. Ja, for du har jo veldig mye. Du har 50 gram, du har faktisk ja, mer enn dobbelt så mye smør som sukker. Ja. Mm. Og nesten lik, ja, 250 gram smør og 400 gram vetemel. Det var i hvert fall mel her da. Ja, her var det mel, så det var veldig godt. Og sukker og sirup. Og det står jo til og med at man kan ta ekstra mel hvis den er for seg. Ja. Så var den for seg? Ja. Litt, jeg hadde litt ekstra mel, men det var ikke mye. Ja, men så var det kjempebra tips da. Ja. Okay. Ok, da får vi prøve da. Rekker du bort, Thomas? Ja. Jeg skal lukte først, det. Ja. Ah, ja. Det lukter jo julekake til den nå, da. Ja, den lukter litt sånn smør, egentlig. Ja, den gjør det. Som å smake med mandel, da. Eller det. Ja, smaker jeg. Nå sitter jeg og griser her. Det smuler litt. Hva synes du? Hva synes du det? Ja. Den er ganske fast den også. Ja. Mm. Skulle nesten runde med sånn her sprø. Jeg kjenner igjen litt av smaken som var i Morten sin, den med mye melis på. Den generasjonen 800 var det. Ja. Jeg er ikke helt sikker på hva jeg synes. Den var, det var en kake i hvert fall, den også. Litt ubestemmelig. Den smaker litt kjedelig. Ja. Det hjelper med sjokoladen oppå da. Mm. Jeg synes det savner litt kremfløte, ja. Ja, du synes det, ja. Det var der det gikk alt. Det kan være det hadde gjort alt. Mm. Altså, med sjokoladen synes jeg den var veldig god, da. Mm. Var det. Ja, det har den der julete, litt sånn tørre smaken. Ja. Som er en sånn julesak. Jeg synes jo den kunne vært en julekake, den her også. Ja. Det er ikke helt gal. Så den forrige generasjonen, den var jo veldig sånn pepperkake, men med litt endring. Mm. Så her kan jeg liksom ikke tenke hvilken kake den ligner på. Nei. Disse sandnøttene. Det var litt sandnøtte da. Så ja, men det var ikke så sprøtt som sånn sandkake-type. Den var litt mer sånn død. Jeg synes det var veldig bra, ja. Jeg synes egentlig den forrige var bedre. Ja. Men det kan hende at den har prøvd, jeg har vært litt mer kreativ da. Her, prøvd noen nye ting. Ja, kanskje. Den forrige hadde i hvert fall mye mer utpreget julesmak, synes jeg. Ja, de krydderne gjorde jo mye. Mm. Ja. Det er nok de som får det til å lukte til jul her inne. Ja, alle krydderne, ja. Ja. Generasjon 900-kaken. 900-kaken. Ja. Ok, skal vi gi terningkast da? Ja, først må vi navn. Det var hva vi kalte den igjen. Vi kalte den sandnøtter. Sandnøtter. Er vi fortsatt enige i det navnet? Ja, det er jo litt sånn sand. Eller vi kan gå, hvis du har noe bedre navn. Nei, jeg har ikke noe bedre navn. Så skal du gi først nå da, Maren. Ok, jeg går jo 5 i sted. Ja. Jeg mener det er takk ned, så 4. Jeg er helt enig. 4.
Ja, så jeg angrer på at jeg ikke har 5 i staff. Så jeg, nå må jeg gi 3, for jeg synes det takk ned. Ja. Så tenker jeg at det like god som de forundringskakene, som du ga til Ternekast 3? Oi, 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 det var ikke bedre enn det, nei. Det lå i 3,5 da. Jeg tenker 3,5, så nå, ja. Mye kreativ poeng i 5, så da er vi... Veldig bra. Da er vi 11,5 da. Så de kommer på en grei andreplass da. 11,5, ja. Ja, skal vi se hva den som vinner er da. Ja. Så den som går av med seieren er pepperkremostkaker. Hurra! 14 poeng, veldig bra. Veldig bra. Nummer 2 er sandnøtter. Mm-hmm. Nummer 3 er disse forundringskakene, som var litt mye av alt mulig rart. Mm. Nummer 4 er bare rent vaniljesukker. Og nummer 5 er da disse bakepulverbombene. Da er de ganske fæle når de faktisk går under vaniljesukker. Ja. Det er jo... Men jeg føler det en veldig bra rangering, altså. Ja. Så det kan jo ennå at noen av lytterne våre har fått med seg at dette har fått noen nye ideer til julekaker. Ja, kanskje vi skal legge de ut også, eller hvis noen er interessert. Ja, det kan vi gjøre. Så kan de jo sende oss... Kan veldig gjerne legge det ut på Facebook, for eksempel, mm-hmm. og andre steder. Mm-hmm. Og hvis noen har prøvd disse kakene selv, så vil jeg jo anbefale disse pepperkremostkakene hvis de skal prøve dem, da. Men gjerne noen av de andre også. Og tilsette litt mel, som sagt. En del mel, faktisk. Tilsett en del mel, ja. Og da så kan de gjerne sende et bilde til oss, så kan vi reklamere for det. Mm-hmm. Og hvis Tine har lyst til å sponse, så kan vi gjerne gjøre det også, siden det er det, tenker jeg. Og ellers så må vi kanskje bare ønske god jul. God jul, ja. Og tusen takk til Jan Thomas som var med oss prøvdesmake. Ja, og ville smake. Takk for at jeg fikk komme. Ja. Så gleder vi oss til neste episode, som blir av nyttårsepisoden vår. Nyttårsepisoden? Ja, hva skal vi gjøre da? Da har jeg skjønt at dere skal se frem i tid, så det er jeg veldig spent på. Ja. Dere skal si hva som skal skje neste år. Ja. Lekespåmen. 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 Ja. Mm-hmm. Det er jeg spent på. Flott. Så i mellomtiden så må folk abonnere, og så må de gå på Facebook-siden vår, abonner på podcasten, og den her kommer ut som noen video et sted også. Gjør den ikke det? Kanskje. Kanskje, ja. Ok, ja. Vi får se. I hvert fall fordi da ser ansiktsreaksjonen når vi smaker på disse bomber og sånt. Strålende, men da gleder vi oss til neste uke. Det gjør vi. For da skal vi snakke om 2020. Men før det så må alle ha god jul. God jul, ja. God jul. Takk. Jeg tar en kake til. Ja, det var ikke så galt den her. Du hører Maren og Morten snakke om kunstig intelligens. Har du spørsmål til Maren og Morten, send en e-post til gameover@ua.no. Du har nå hørt en podcast fra Universitetet i Agder. Du finner flere podcaster fra UiA på ua.no/podcast.